Jeg skal nå vise hvordan du logger inn og bruker de viktigste funksjonene i Schooler for foresatte. For å komme inn på Schooler så er det flere forskjellige måter. Den ene er å bruke en nettleser. Når du er på nettleseren så skriver du inn nettadressen foresatt.ioskolen.no. Da kommer du til innloggingssiden for Schooler. Her kan du bruke BankID, BankID på mobil, MinID. Her er det flere forskjellige måter å få logget inn på. Så her velger du den som passer for deg. Andre måter dere kan få tilgang til Schooler er via App Store eller Google Play. Da kan du gå inn på App Store, søke opp Schooler Parent. Så vil jeg få opp det første søketreffet som Schooler Parent App. Den kan jeg velge å åpne, og vil da komme til samme innloggingsside som når det kommer på nettsiden. Det ser helt likt ut. Når du har logget inn i Schooler, så får du en forside. Her har du mulighet til å velge barnet ditt ved der navnet på toppen. Da kan du trykke på den lille pilen ved siden av navnet, så kan du velge ditt barn hvis du har flere. Så jeg velger nå Hanna. På forsiden til Hanna så har jeg planen de har på toppen, altså den planen de har denne uka. Eventuelt oppgaver som Hanna har. Det jeg også kan gjøre her er å gå inn på menyen på venstre hånd ved å trykke på den store pilen oppe til venstre. Da, hvis jeg ønsker å se Hanna sitt fravær eller anmerkninger, så kan jeg trykke på fravær. Da får jeg opp dato som hun har vært borte, og eventuelt anmerkninger som hun har fått. Trykker jeg på pilen igjen, så kan jeg velge meldinger. Jeg får da flere forskjellige muligheter. Her kan være du bare har en mulighet, men her kan du trykke til hvor du har lyst til å sende en melding. Jeg vil nå sende en melding til kontaktlærer, så jeg trykker der. Og kan da skrive inn som en vanlig tekstmelding. Så du skriver inn den meldingen din, og trykker send. Flere funksjoner du kan bruke her, det er planer. Da har du planen som eleven har nå. Du kan også trykke på dokumentet. Da får du opp en mer nøyaktig plan på hva ditt barn har. Dette var en kort introduksjon til hvordan kom i gang med Schooler som foresatt. Det er flere muligheter i denne menyen på venstre hånd, så her kan du undersøke litt og se selv.